podcast fra bibliotekets litteraturpris. Hei, og velkommen til denne podcasten fra bibliotekets litteraturpris. Vi skal presentere en av de 10 bøkene som nominert til bibliotekets litteraturpris 2022. Prisen deles ut til en bok utgitt på norsk de siste 5 årene, og bibliotekarer fra 8 av Norges største bibliotek har stemt de nominerte frem. Nå trenger vi din stemme. På biblioteketslitteraturpris.no kan du stemme på din favoritt frem til 24. oktober. Du kan også spørre om mer informasjon på ditt nærmeste bibliotek, og sist men ikke minst kan du låne de nominerte bøkene der. I denne podcasten kan du bli bedre kjent med Ocean Vuong sin sterke debutroman «På jorda er vi glimtvis vakre», oversatt til norsk av Rune F. Jemås. Vuong sitt poetiske språk har tatt hele verden med storm, og den står alene som den eneste ikke-skandinaviske roman nominert til bibliotekets litteraturpris. «På jorda er vi glimtvis vakre» er en brevroman skrevet fra en sønn til en mor som ikke kan lese. Den handler om fortelleren sin oppvekst som vietnamesisk, amerikansk og skjev, om å leve med foreldregenerasjonen sine traumer, og om å befinne seg mellom 2 kulturer og flerfoldige identiteter. Likevel beskriver sønnen kjærlighet og skjønnhet i alt det vonde. It only takes a single night of frost to kill off a generation. To live, then, is a matter of time, of timing. That time when I was 5 or 6 and, playing a prank, leapt out at you from behind the hallway door, shouting, boom. You screamed, face raked and twisted, then burst into sobs, clutched your chest as you leaned against the door, gasping. I stood bewildered, my toy army helmet tilted on my head. I was an American boy parroting what I saw on TV. I didn't know that the war was still inside you, that there was a war to begin with, that once it enters you, it never leaves, but merely echoes, a sound forming the face of your own son. Boom. Det var Ocean Vuong som leste fra sin bok «På jorda er vi glimtvis vakre», eller «On Earth We're Briefly Gorgeous», som den heter på engelsk. Det den som vi skal snakke om i dag. Jeg heter Robin, jeg litteraturformidler på Bergen Offentlige Bibliotek, og med meg i studio har jeg 2 av mine kollegaer, Hanne og Joanna. Hei! Hei, Robin! Og jeg vil gjerne åpne samtalen med å snakke litt først og fremst om handlinger da, hva som skjer i boka for de som ikke har hørt eller lest den før. Så kanskje Joanna, kan du fortelle kort hva den handler om? Ja, absolutt. Jeg skal prøve. Boka, før vi liksom hopper inn i handling, så man må si noe om form, men det er veldig unik for den romanen her, at den er formulert og skrevet som et brev. Et brev til mor, som kommer aldri til å lese den. Og grunnen til det er at mora til Ocean Vuong har aldri lært seg engelsk, og er delvis analfabet, og kan ikke lese. Så han skrev den boka som en kjærlighetserklæring og brev dedikert til henne. I denne boken forteller han om sitt liv som innvandrer, andre generasjons innvandrer fra Vietnam, og en skjev person i USA med innvandrerbakgrunn. Og han skriver om sitt liv og kjærlighet og traumer som er passert fra Vietnamkrigen, opplevd av både hans mor og bestemor. Så det er en roman som er ganske ambisjøst, på grunn av det er jo en personlig fortelling, men samtidig prøver han også å gi rom til miner og fortelling som handler om hans mor og bestemor, og hele det kollektive trauma av vietnamesiske innvandrere i USA, samtidig som hans liv som en skjev person. Så det er stort slott, ambisjøst og vakker poetisk roman. Hva med deg, Hanne? Hva tenker du er det mest slående ved boka når man første gang leser den? Det er jo tematikken, men jeg vil si likevel først og fremst språk da, og formen det er skrevet i. For det virker som brevformen er veldig frigjørende, fordi det krever at man er veldig ærlig, og det trekker fortellingen i veldig forskjellige retninger, fra barndomsberetninger og minner til
At han kan fortelle historien om krigen i Vietnam fra moren og bestemoren sitt perspektiv med et sånn fritt flyte. Så det absolutt form og språk som gjør at den tematikken blir formidlet da. Mm. Den spør på en måte, fordi den handler om mangel av språk, så blir det jo relevant på en annen måte. Mm. Og den spør, kan språk være en bro? Men også, kan det mislykkes? Hva er det vi ikke får sagt og ikke kommunisert? Og det er jo noe av det mest rørende med boken da, at vi sitter jo med en følelse av at selv om vi som lesere får denne innsikten, så er det noe moren aldri får, og derfor kan dette forholdet kanskje ikke helt, de sårene kan ikke helt bli leget. Mm. Han snakker også mye om, altså, selv om altså, morsmålet vietnamesisk den eneste lenken han har til mora, da, fordi hun ikke kan engelsk, så har han samtidig en så veldig sånn vanskelig forhold til det språket da, vietnamesisk. Mm. Det er jo på en måte fremmed for han. Og så er det så tett knyttet til den der fortiden med krig og den flykten. Han skriver jo et sted, Ma, to speak in our mother tongue is to speak only partially in Vietnamese, but entirely in war. Så at enhver kontakt med mora blir sånn veldig dobbelt og vanskelig, fordi det er som om hele fortiden klinger med i ordene da. Absolutt. Ja. Og en av de veldig scener i boka som gjorde en stort inntrykk på meg var når de var hos slakter, og mora skulle kjøpe en oksetale, som det heter på norsk, tror jeg. Og hun hadde ikke språk i det hele tatt, så hun og bestemoren til Ocean, de prøvde å lage en slags teater hvor de prøvde å vise han selv hva den talen, og vise, liksom, prøve å vise hvordan ko ser ut, bare med kroppsspråk, og selvfølgelig det ble til en fullstendig katastrofe. Gjerne bare opp med å bli ledd av. Ja, og det som og Ocean var for liten for å kunne forklare på engelsk hva mora ville kjøpe, så han der og da sa at jeg kommer til å være ditt språk. Jeg kommer aldri til å, du skal aldri finne deg igjen i den situasjonen. Jeg kommer til å være der for deg. Jeg kommer til å være dine ord. Og det tror jeg han gjør også i den boken her. Mm. Ja, og det er jo noe som, siden det er selvbiografisk, som vi vet, også har fulgt han etter publikasjonen av boken, for eksempel, så har han fortalt at moren var med på en poesilesning, som er noe Ocean Vuong kanskje er mest kjent for før denne romanen da. Han har også nettopp gitt ut en ny diktsamling. Men der moren er med da, og hører Ocean lese, men hun sitter med ryggen til, og ser på publikum, og så spør han på en måte, hvorfor snur du ryggen til meg? Og hun sier, men jeg vil se ansiktene deres, jeg kan ikke forstå ordene, men jeg vil se inntrykket de gjør, og Ser du det at de sitter med åpen munn når du snakker? Så det er på en måte en rød tråd i det som kommuniseres, men som ikke kommuniseres med språk, da. Mm. Mm. Denne boka her handler også veldig mye om det vi var inne på, altså denne fortida, krig, altså bakgrunnen for Vietnam. Og også, tenker jeg, hvordan vold kan gå i arv fra generasjon til generasjon, sant? Mm. Så dette forholdet mellom mor og barn er jo voldelig. Altså han beskriver jo hvordan hun slår ham, og så senere i livet i tenårene dukker vold opp igjen i møte med Trevor, hans første kjæreste. Det der seksuelle møtet de har. Så det tenkte jeg var en veldig sånn interessant tråd i boka da. Hvordan krigen ikke slipper taket igjen. Ja. Jeg mener jeg har lest et sted at traumer kan leve opp til 300 år. Også bli transformert gjennom gener, at traumer er noe som transporteres og noe som kan spres videre. Og det er helt klart at mora til Ocean i Nemoka, hun også fremstyrer som en høyt traumatisert person, som er paralysert av minner om krigen og det, og kanskje, og han, men han, ikke sånn, det som er veldig slående i det boka her, han prøver ikke å idealisere moren sin, eller bestemoren, eller noen som helst. Han prøver å kontekstualisere hennes traumer, og gi oss som lesere større kontekst, slik at vi kan forstå hun som en kompleks menneske, ikke bare en som
slår barna sine, eller som voldelige, eller som urettferdige. Og det veldig vakkert, ikke sant? På en måte det en slags egenskap som vi alle borde ha, og forstå at mennesker bygget på mye større kontekst enn det vi ofte ser. Men det helt klart at de traumene som hun bærer på seg blir transportert på ham. Gjennom vold og urettferdighet og mange andre hendelser. Men samtidig det en stor kjærlighet. Stor, stor kjærlighet. Ja, man ser jo fortelleren sin kjærlighet og omsorg for moren i de små eksemplene som for eksempel når de i en thrift store og hun ser på en kjole og spør, kan du lese lappen her og si meg om den er brandsikker? Og da skjønner man jo at det har noe å gjøre med hennes fortid i krigen, og han sier, ja, den er brandsikker. Så det er en sånn empati der som gjør at volden som også kommer tilbake i hans liv, det er i en syklus. Så spørsmålet er jo på en måte hvor kommer vold fra, og at en sånn stor traumatisk hendelse kan ta fra deg muligheten til å velge det bort. Og det er veldig vakkert og generøst måten han setter det i den store konteksten. Vi må også kanskje snakke litt om leserappellen, fordi denne boka her har jo vært en stor suksess i både i USA og i andre land. Til tross for at den kanskje ved første øyekast kan høres litt snever ut og litt sånn, ja, en veldig poetisk bok av en skeivforfatter om innvandring, men likevel har den liksom nådd ut så bredt da, og nå er nominert til bibliotekets litteraturpris. Men har dere noen tanker om det? Liksom, hva kommer det av at den har nådd ut så bredt da? Jeg tror at tross alt så er det veldig lettlest bok, vil jeg påstå, selv om den er poetisk. Så det er bare noe med språket som gjør det veldig tilgjengelig, vil jeg si da. Og det med kontrasten med poetikk og kjærlighet og mye vakkert, det er mye brutalt i den boka også, og den kontrasten, det er noe ærlig og slående der, som gjør oss bare ekstra interessert i selve historien. Og bare det at den er unik, det er en unik bok. Når jeg leste den ferdig, så tenkte jeg, kan jeg sammenligne den med noe som jeg har opplevd, kanskje? Jeg tenker Jeanette Winterson, kanskje, eller Eddie Bourgault, men det er ikke helt det. Det er sin egen format, helt unik. Ja, jeg tenker at boken bare krever oppmerksomheten, og de fleste som har lest den liker den veldig, veldig godt. Så jeg tror det er noe med at i det veldig spesifikke så er det en universell appell, det er det vakre språket, men det er også det med at selv om man gjerne ikke har opplevd noe lignende, så handler det jo også om barrierene i relasjoner og mellom mennesker, og det tror jeg er veldig, veldig gjenkjennelig for mennesker, fordi man har en så grunnleggende, et grunnleggende ønske om å bli forstått. Men utrolig fin og øm, og det er også andre ting enn på en måte det tunge. Det er fellesskapet på en manikyr-neglesalong i Connecticut, og å plukke ut grå hår fra bestemor sitt hode, og mange fine øyeblikk. Varm bok. Så kort oppsummert en god kandidat til prisen? Ja, det tror jeg. Jeg tror vi alle har liker den kjempegodt. For min del er det absolutt i en topp tre. Det er velfortjent plass på shortlisten. Og det som er ekstra stas, er det eneste boka som er ikke skrevet av en skandinavisk. Så det forteller ganske mye, at siden den fikk plass i shortlisten, betyr at det var velfortjent. Helt enig. Bra. Dear Ma, I am writing to reach you, even if each word I put down is one word further from where you are. I am writing to go back to the time at the rest stop in Virginia when you stared horror-struck at the taxidermy buck hung over the soda machine by the restrooms, its antlers shadowing your face. In the car, you kept shaking your head. I don't understand why they would do that. Can't they see it's a corpse? A corpse should go away,
not get stuck forever like that. I think now of that buck, how you stared into its black glass eyes and saw your reflection, your whole body warped in that lifeless mirror. How it was not the grotesque mounting of a decapitated animal that shook you, but that the taxidermy embodied a death that won't finish, a death that keeps dying as we walked past it to relieve ourselves. Det var alt vi rakk for denne gangen. Jeg vil takke Penguin Random House for bruk av lydfragmentet. Og så vil jeg takke dere, Hanne og Johanna. Takk. Selv takk. Takk for oss. Bibliotekets litteraturpris.